For at forskningen skal gå videre, så er vi helt avhengige av at pasienter er med og bidrar, og at vi som samfunn og foretak legger til rette for at vi har et sånt tilbud til pasientene. Absolutt, all behandling vi gir er basert på forskning av høy kvalitet. Våre nye legemidler testes ut med tanke på effekt, ikke sant? De skal helst være bedre enn det som er standardbehandling nå. Det er jo da studier for pasienter med brystkreft med spredning, eller så er det legemidler for pasienter i såkalt kurativ situasjon, hvor siktemålet med behandling er å helbrede pasientene. Vi har per nå ca. 11 kliniske studier, og det er jo da med legemidler vi tenker kan gi bedre resultater. Vi gleder oss til å tilby pasientene våre disse studiene.